Hei, det Ane, og velkommen til kanalen min. I januar så lanserer jeg mitt aller første online-kurs yoga for nybegynnere. Og dette det blir et helt grunnleggende kurs i yoga, pust og meditasjon. Og hvis du har lyst på mer informasjon om det her, så ligger det en link i beskrivelsen under her. Og så finner du meg også på Facebook. Jeg har en gruppe der som heter Online Yoga, Pust og Meditasjon, der jeg har direkte sendt yoga cirka en gang i uka. Og så har jeg en nettside som heter Yoga med Ane, og en Facebook-side som heter Yoga med Ane. Og her skal du få noen små smakebiter av det du kan forvente deg i kurset. I denne videoen så skal vi se nærmere på planken og kobra. Så da kan du komme over på alle fire. Skal vi starte der? Så tar vi med armene, og dem strekker vi rett fram og rett bak, som en linje gjennom kroppen din. Så kommer du fram til foroverbøyen, plasserer håndflatene dine ned i matta, tar med deg høyre foten et langt steg bak, venstre foten et langt steg bak, og til planken. Så hun som ser ned, håndflatene det vi har mest kontakt med i gulvet. Skyver jeg hoftene og sittekulene oppover mot taket. Her ser dere at jeg har en lang og fin rygg. Jobb med din hund som ser ned. Husk på vi forskjellige. Respekter din egen kropp. Og så ses vi i neste video.